Her er en gjennomgang av testen om måling av strøm og spenning og ohmslov. Så vi starter bare her. Første spørsmål. Her skal du velge fra lista, sånn at teksten blir riktig. De som skal sette opp elektriske kretser må ha tenkt nøye gjennom hvilke deler eller komponenter kretsene skal inneholde, og de må ha funnet ut hvor stor spenning og hvor sterke strømmer som skal kunne gå i kretsen. For å klare dette må du gjøre beregninger. Og da er det viktig å vite hvordan strømspenning og resistans henger sammen. Så det er den riktige teksten på det spørsmålet der. Spørsmål 2. Hvilke to ting må vi måle på samme tid for å finne ut av sammenhengen mellom strøm, spenning og resistans ifølge boka på side 115? Sånn som de måler, så må vi måle strømstyrke med et ampermeter og spenning med et voltmeter. Neste. Spørsmål 3. Her skal man kombinere sånn at ting stemmer. Ampermeteret, det kobles i serie. Voltmeteret kobles parallelt. Stor motstand er det i voltmeteret, og liten motstand er det i ampermeteret. Neste. Hvilken av skjematekningene under viser riktig tilkobling for å måle sammenhengen mellom strøm og spenning? Ja, voltmeteret skal jo stå i parallell, sånn som her, men vi skal ikke måle ohm, vi skal ikke måle motstand, vi skal måle strøm på den andre, så den riktige er denne her. 3. Neste. Hva skjer med strømmen i en strømkrets hvis vi har samme utstyr og så dobler spenningen ved å legge til flere batterikretser? Hvis vi øker spenningen, så vil strømmen også øke. Strømstyrken blir fordoblet. Nå skjer det. Vi sier at strømmen i en strømkrets er... Det her er jo litt som matematikk. Når spenningen øker, så øker strømmen. Og det vi kan leve for, det er proporsjonalt. Neste. Hva skjer med strømmen i en strømkrets hvis vi beholder samme spenning, men dobler motstanden, resistansen? Da vil jo strømstyrken gå ned. For man får ikke presset like mange elektroner gjennom kretsen når spenningen øker. Strømmen faller til halvparten. Strømstyrken blir halvert. Neste. Hva kalles den loven som forteller hvilken sammenheng det er mellom strøm, spenning og motstand i en strømkrets? Det er oppkalt etter en mann her. Georg Simon Ohm. Den heter Ohms lov. Spørsmål 9. Til venstre der så ser du symbolene eller bokstavene som man bruker i formelen for Ohms lov. Og U står for spenning. I står for strøm, eller strømstyrke, ampere.
R står for resistans. Neste. Forklar Ohms lov med egne ord. Formelen blir ofte skrevet slik, U er lik I gang R. Vi kan jo bare skrive det med egne ord, med ord sånn her. Spenning er lik strøm gange motstand. Men ja. Spenning er lik strøm. Sånn stjerne motstand. Når strømmen eller spenningen øker, øker strøm. Når motstand øker, avtar. Ja. Jeg holder egentlig med det da. Neste. Her må du bruke Ohms lov for å finne riktig svar. Ella målte spenningen I en strømkrets til 6 volt. Hun målte også strømstyrken I den samme kretsen til 2 ampere. Hun prøvde å regne ut motstanden og resistansen I kretsen. Hva tror du? Hun tror det kan gjøres på en av måtene under. Hjelp henne med å velge riktig metode. Hvis jeg skal finne ut strømstyrken her, motstanden her, så må vi ta spenning delt på strøm. Så R er lik U delt på I, den her. R er lik U delt på I, så R er lik 6 delt på 2 som 3 O. Den som riktig. Her må du også bruke Ohms lov for å finne riktig svar. Terje målte spenningen I en strømkrets til 6 volt. Han målte også motstanden I den samme kretsen til 0,5 ohm. Han prøvde så å regne ut strømstyrken, eller amperen, I kretsen. Han tror det kan gjøres på en av måtene under. Hjelp ham med å velge riktig metode. Her vet vi spenningen. Og vi vet motstand. Så det vi gjør da, det å ta spenningen og dele den på motstand. Så I er lik U delt på R, den første her. R er lik S. Det skal være I er lik. Står en R der feil. 6 delt på 0,5 lik 12 ampere. Den som feil R. Den første alternativet riktig. Neste. Her må du også bruke Ohms lov for å finne riktig svar. Mohammed målte strømstyrken I en strømkrets til 2 ampere. Han målte motstanden I samme krets til 2 ohm. Han prøvde å regne ut spenningen, volten I kretsen. Han tror det kan gjøres på en av måtene under. Hjelp ham å velge riktig metode. Ja, her skal du gange. Når du vet motstand og strømmen, så ganger du de to for å finne spenningen. Så den nederste her er riktig. U er lik I gang R, så U er lik 2 ganger 2 volt, som med da 4 volt. Neste. Spørsmål 14. Ohms lov gjelder ikke alltid. Velg de to tilfellene under der Ohms lov ikke gjelder. Det står I boka det her, så det blyet I blyanten, og det glødetråden I lyspæren. Så det de to som viktige. Hva skjer med resistansen I disse tingene når spenningen I kretsen øker? Glødetråden I en lyspære. Ja, glødetråden I en lyspære. Når glødetråden begynner å gløde, så blir den jo varm. Og når et stoff blir varmt, så øker motstanden.
så resistansen øker når spenningen øker i lyspæren. Nummer 2, kobberledning. Stort sett så er det sånn at resistansen er uendret. Hvis ikke ledningen blir varm, da, så er resistansen uendret. Så man må bruke egentlig litt for stor spenning hvis ledningen skal bli varm. Så der kan vi se at spenningen, eller resistansen, er uendret. Og i en sånn der bly, i en sånn blyant, som kalles for grafitt, så avtar resistansen når spenningen øker. Og det kommer av at grafitten leder strøm bedre når den blir varmere. Det høres jo litt sprøtt, men sånn er det. Og det er det siste spørsmålet. Håper du fikk det her til. Takk for oppmerksomheten.